ordentlig hyggelig å være med dere. Når man bruker 4 år med en datasett av 6000 mennesker, og jeg har ansvar for den norske delen av datasett, ingen spør meg hva du holder på med. Og nå kan jeg fortelle dere noen av resultatene. Jeg må også si at ofte når man skal holde presentasjon, for eksempel på Innovasjon Norge, Telenor, Stortinget, Finansdepartementet osv. Om kvelden da, etter jobben, så får man en pengebeløp, et honorar. Og da har man virkelig prestasjonsangst. Men i dag, så vidt jeg kjenner til lenger, ja, det er ingen pengebeløp. Det er en del av outreach. Det er en ære å kunne dele med dere som er i organisasjonen, sånn at vi kan forandre livet. I also heard, by the way, that we now will be using English for 3 hours, and that you will all be making English presentations to the next person. Nei, bare til det. Det er slik at dere hører med en gang når jeg snakker norsk, at jeg er ikke norsk, jeg er engelsk. Håper det gjør ingenting. At jeg bruker sånn litt merkelig norsk innimellom. Håper det går bra. Jeg, som sagt, er førstemannuensis og instituttleder for Institutt for kommunikasjon og kultur. Jeg er en stolt leder selv av 60 fantastiske faglige. Kanskje Inge Jan blir litt nervøs når han hører at vi er opp til 60 personer. Kutt, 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 nei. Men det er slik at jeg opplever hver dag, og jeg har vært på BI i 7 år, 20 years, at hver dag, hvis man kan knekke koden til hvordan man kan være på bølgelengde med medarbeider, med leder, og mest viktig for meg nå er followership. Som leder, hva er det som følgere, followers, forventer av meg? Hvis vi er ikke i bølgelengde, så kan det føre til alvorlig suboptimalisering. Så det er, som jeg sier, koselig å KPI-er sammen. Og formålet mitt i dag er å kunne gi dere litt faglig påfyll, hovedsakelig basert på 2 artikler i feltet jeg har nettopp publisert. Men i tillegg så vil jeg trekke inn noen informasjon fra andre studier. Juni, her har vi i juni, en helt fantastisk måned og nydelig sol. Og det er bare 63 kamper igjen, og FIFA, yay FIFA! Og det er kulturell i seg selv. En annen ting som jeg synes er utrolig kulturell betinget som en leder, og hvordan jeg kommuniserer i juni, er vi skal evaluere, skal vi ikke det? Vi skal evaluere hva har vi oppnått hittil i år. Og så skal vi ha mange møter og mange dialoger, fordi konsensus er hjertet av kommunikasjon i Norge. Men i tillegg, en ting som jeg synes er veldig morsomt og kulturell betinget, er, som jeg sier til mine engelske kolleger, professorer, well, actually, in Norway, we often take at least 3 weeks off in a row. Hvor mange av dere skal ta 3 uker i en rekke nå? Wow! Gratulerer! And in addition, we get something which in Norway is called holiday money. Holiday money, how lovely. Og jeg er gift med en nordmann. Han er fra Nord-Norge, så han er veldig norsk. Og han sier, men det er pengen din. Jo, jeg vet det er pengen min, men likevel mye å glede oss til. Fordi vi har ferie og trekker tilbake til ledelse og kommunikasjon. Vi har en unik mulighet i Skandinavia til å restart vår kommunikasjonsferdigheter 2 ganger i året. Hvorfor det? Jo, fordi nå skal vi gå inn i sommerferie, vi skal reflektere, vi skal finne indre harmoni forhåpentligvis.
Og vi skal virkelig tenke, hva brenner jeg for når jeg går tilbake etter ferie? Så skal vi ha mange gode dialog. Og da, hvis vi ønsker, så kan vi forandre måten vi kommuniserer. Det et veikryss. Det et valg. Ikke minst hver dag, men spesielt etter en ferie. Og det det jeg ønsker dere kunne tenke nå, etter i dag, kanskje fortelle noen etterpå. Vet du hva? Når jeg kommer tilbake fra ferien, så ønsker jeg at jeg skal være enda mer lyttende, for eksempel. Min mann sier jeg burde være litt mer lyttende, så det skal jeg prøve. Og så ser dere at jeg har tegnet litt på tavla. Hva mener jeg med disse tegningene? La meg bare starte. Fordi vi som jobber med data, vi elsker data. Og Audun sa til meg, ikke vise dem dataen din. Det kjedelig. Fordi liksom jeg har 6000 mennesker som har svart på 147 spørsmål. Wow! Ikke sant? Men jeg lovet å ikke snakke om data. Ikke for mye. Men la oss ta den data jeg sitter med, og Hofstede og mange andre. Vi må ta sånn caveat, sånn forresten, at la oss si at her data fra den norsk datasett for eksempel hierarkiske kommunikasjon. I hvilken grad man setter pris på en leder, i Storbritannia for eksempel, som viser tydelig struktur og hierarki i en kommunikasjon. At jeg veldig tydelig på min rolle og din rolle. Og så her har vi alle data fra norske mellomledere, som viser at det mindre behov for hierarkiske kommunikasjon. Det mer behov for en flatere kommunikasjon. Mye mer tilstedeværelse på hverdag. Mye mer walking by managing, walking and managing every day. Walking by managing around. Men selvfølgelig, her har vi alle det tusenvis av folk. Men hva har vi her? Jo, som vi alltid har i data, det bare sånn generalization. Man alltid vil ha i et firma, i et samfunn, en del av personligheter som individuelle og unike. Så det vil si at jeg påstår at funnene våre viser at i den engelske dataset, men den var, data var hentet rett før Brexit-valg, så kanskje vi får gjøre den en gang til, viser at en hierarkisk kommunikasjon folk er veldig komfortabelt med. Hvor vi mye mer komfortabelt i Norge, og hele Skandinavia egentlig, med mye mer uformell kommunikasjon. Så følgere i Norge mye mer komfortabelt med en uformell, daglig samtale. Samtalepartene som leder. Men det vil være full krasj i England. Vi hadde en av våre forskere som nettopp kom tilbake fra Shanghai, og han hadde en stor presentasjon for et stort firma. Og han skulle overta som konserndirektør der. Skal ikke si navnet av firma. Men han sa, and this is my vision for the organization. I believe this is critically important and this, etc. And therefore, I look forward to 5 years now of clear innovation and growth. Any questions? Fordi han som en nordmann hadde øvd skikkelig for å være liksom status. Han hadde øvd godt på det, det gikk veldig bra. Det var ikke sånn, hei sann, jeg har aldri gjort den før i Kina. Det ville ikke være godt. Men han hadde virkelig skjønt kulturkoden med at man skal vise status. Litt hierarkisk. Men tabbe var, du forventer ikke interaksjon i denne graden. Det ville være tapt ansikt hvis en skulle si fra. Så data bare data. Data vi har brukt anvender en stor studie om ledelsesadferd, og vi har tatt ut den delen som gjelder kommunikasjon. Så det heter explicit leader behavior.
Det er en kjempestort forskningsgruppe. Men vi snakker i dag kun om den kommunikasjonsdelen. Så det er kryssningsfelt, hvis du vil, av atferd og kommunikasjon. Hvorfor vil jeg påstå at kommunikasjon er så viktig som en leder? Jo, fordi ledelse er ingenting uten kommunikasjon. Så kommunikasjon, god kommunikasjon, er hjertet av god ledelse. Men å knekke koden til hva er det som følgere forventer av en ideell leder, det er så viktig. Jeg synes at det bildet er så kul. Det var ikke jeg som fant den, det var kommunikasjonsavdeling. Det er for 10 år gammel, og jeg har bare en hake der. Veldig kul. Jeg håper dere bare ikke skuffet. Ok, aller først vil jeg gjerne at dere går inn i dere selv og tenker på en flott leder du har eller har hatt. Okay. Tenk på en person, en ideell leder, en ideell leder. Og så vil jeg gjerne at du tenker, hvordan vil du beskrive måten at vedkommende hadde interaksjon med deg? Hva tenkte du, wow, det var mektig kommunikasjonsledelsestilling. Og så vil jeg gjerne diskutere med person ved siden av deg. Supert, ok, 2 minutter. Bare hilse på og si ja! Tusen takk dere. Forresten, jeg har ikke drukket i dag. Hvis du lurer på hvorfor jeg har det. For tidlig. 5 o'clock somewhere. Utrolig spennende å gå rundt og høre litt hva dere diskuterte. Fordi jeg hørte ordene som autonomi, at man skal ha tydelighet, rolleavklaring, og vi vil ha en leder som er tett på, som kommuniserer daglig med oss. Og det var veldig mye som jeg tror gikk igjen og igjen. Og da er det faktisk veldig lik de funnene som vi har fra studiet. Og så neste ting. Jeg vil gjerne at du snakker med sidemann en gang til, bare 1 minutt. Og denne gangen vil jeg gjerne at du starter med takk for sist. Jeg synes at takk for sist er fantastisk i Norge. Vet du hva? Du kan bruke takk for sist i morgen. Eller om 15 år. Det går så bra. Men på engelsk, så forresten, please don't say thank you for the last time. Instead, we would say, lovely to see you, it's been a while. Ikke sant? Ja. Og så, hvis jeg har glemt navn, så finner jeg for eksempel min mann, og sier, oh, may I just introduce my husband Tron? And then I listen to, what was their name again? Denne gangen, når du snakker med sidemann, vil jeg gjerne at du er utrolig glad å treffe hverandre igjen. Utrolig entusiastisk. Ok, vær så god, 1 minutt. Supert! Tusen takk at dere våget å ha den opplevelse. Følte dere at det var litt annen karisme i rommet? Litt mer energi? Og det er slik at hvis vi tenker på skandinaviske måten å kommunisere, vi er egentlig mye mer rolige. Vi trives med litt stillhet, fordi det er en del av natur i Skandinavia. Vi trives veldig med oss selv. Vi trenger ikke å nødvendigvis sitte så tett sammen, egentlig. Og da kan man tenke at hvis Norge og Skandinavia er her, vi trives med mye mer rolig, lyttende, ja, sånn. Og forresten, som jeg sier til engelsk folk, det betyr ikke at folk har astme når de gjør det. Bare sånn kommunikasjonsverktøy. Og så har vi resten av verden her, som egentlig er akkurat som dere var nå. Den entusiasme, den karismatiske måten å interakte med hverandre. Men det er veldig artig når man er i en internasjonal setting.
den du som du, tenker du at du litt annerledes når du bruker engelsk, for eksempel? Eller italiensk, eller fransk? Ja. Så dere allerede skjønner koden, at måten vi kommuniserer, det ikke den samme hele livet. Det hva jeg velger å kalle i dag situasjonsbetinget kommunikasjon. Fordi det den personen som du her i dag, du akkurat den samme når du på jentekveld? Kanskje ikke? Og når du på skoleforeldremøte, kanskje du litt annerledes der, med tante, med sjefen din, og når du sjef. Så vi velger, vi skal velge hver dag, hvordan skal jeg skape atmosfære i den rommet jeg går inn i? Ikke sant? Vi har mye muligheter med kroppsspråk, med ikke-verbal kommunikasjon, og vi må bestemme oss i en kulturell setting. Hva det følgere vil forvente av meg som en god leder? Forventer de av meg en utadvendt, karismatisk leder? Studien vår viser at det forventet i høy grad i USA at man en tydelig leder som har en karismatisk evne. Man skal øve på å være utadvendt i møter. Det det som man forventer. En følge vil vise mye mer respekt til en leder som virkelig har karismatisk kommunikasjon. Flott retorikk. Men i Norge, vi ikke så opptatt av karismatisk retorikk. Studien viser at vi mye mer opptatt av en autentisk leder. Faktbasert. En person som rolig, bygger relasjoner, har omsorg, tar hensyn for andre. Men like viktig med KPI-er, det ikke at vi ikke vil nå KPI-er, men vi bruker en annen ledelseskommunikasjonsstil. Og vi som, jeg vet ikke hvis ingen gjør en avdeles her, men vi som i Inge Jans ledeteam, som jeg som instituttleder, vi forventer en leder som for eksempel han ringte til meg forrige uke. Ringte på ettermiddagen for en samtale. Fantastisk, ikke sant? Fantastisk. Fordi det var viktig for han og meg å ha en god samtale. Så vi forventer i Norge interaksjon med en leder, men rolig interaksjon. Jeg har en allergi. Og jeg synes det veldig sunt å si at man har en kommunikasjonsallergi. Det sitter i alle av oss. Jeg allergisk mot stillhet. Ja, jeg det. Så hver dag, noen av dere som i rummet som har tatt heis med meg, jeg kommer inn i heis. God morgen. Mor Martin, hvordan det med deg i dag? Og så tenker jeg at vi kan bygge broer, vi kan bygge relasjoner. Men de andre folk i heis vil helst se på knappene. Men nå skjønner jeg at den måten at folk ser på knappene i heisen, ikke å se på knappene. Det en filosofisk reise. Så det er noe å finne en tredje kultur. Så nå, kanskje Martin, du har lagt merke til, jeg snakker mindre i heisen. Jeg finner den indre harmoni som dere gjør. Ok, jeg nevnet et begrep som et funn fra studien. Den 6000 personer som har svart på 147 spørsmål. Det slik at hvordan vi kommuniserer som ledere, den i henhold til hva vi tenker forventet av oss, av de vi leder. Og den situasjonsbestemt. Den avhengig av hvilken organisasjon vi inn, ikke minst hvilken avdeling vi i. Det også man i norddelen av et land, eller sørdelen, den geografisk. Og ikke minst, det forskjellig kjønnsdifferanse. Jeg tenkte i dag når jeg kom inn, og vår IT-folk sa, ja, har du en belt å ta disse på? For eksempel, sånn, det a man thing to have a belt.
Så det er masse som ikke tenker at jeg har hjerteproblemer. Det er ikke det. Det er masse rare ting. Men situasjonsbestemt kommunikasjon er at du skal planlegge når du kommer til en slags veikrise før et møte. Forresten, hvis jeg skal inn i en viktig forhandling, så pleier jeg å tenke, hvordan kan jeg ha taktskifte i kommunikasjonen? Så jeg ofte vasker hendene mine med iskaldt vann. Det er utrolig hvor mye du kan taktskifte med iskaldt vann på hendene. Og så bestemmer jeg meg, hvordan kan jeg på en etisk måte kommunisere som en leder for å få den resultatet organisasjonen trenger. Og da bestemmer jeg meg, og andre i studiet har vist den samme, at vi tenker på veikrysset hver gang vi går til et møte. Og hvis vi ikke gjør den, hvis vi bare tenker norsk og engelsk, det vil ikke føre til optimalisering. Så å tenke neste gang du skal til et møte, etter du har vært på BI i dag, neste gang, når du er på T-banen eller buss, eller kjører til neste møte, tenk, hva ønsker jeg å oppnå? Hvem skal jeg møte? Og hva vil de forvente av meg som en god kommunikator? Og da kan vi forandre oss og ta på en annen hatt, hvis du vil. Jeg nevnet follower leader communication. Det er et stort forskningsfelt. Og i dag så skal jeg holde meg til disse fem punktene, som er i to artikler, hovedsakelig Magma, som kom ut denne uken. Fordi for oss som jobber mest i Norge, vil jeg antyde, så bruker jeg den norske data i dag. Men selvfølgelig, hvis du ønsker å ha mer data, mer informasjon, det er bare å sende meg en e-post, så sender jeg mer data. Jeg tenker det er viktig for oss å skjønne hvilken type lederkommunikasjon foretrekker medarbeidere i norske virksomheter, og har det basert på funnene fra undersøkelsen. Hvordan skiller norske medarbeidere seg fra andre land? Vi var innom tidligere i dag forskjell i kommunikasjon i en hierarkisk måte eller uformell. Det er et viktig funn. Finnes det forskjeller i ulike deler av Norge? Absolutt. Som jeg ofte sier til folk som besøker oss fra andre land, Norge er en veldig lang land, 2400 kilometer. Og hvis man tar en pinn, en nål i Kristiansand, og så svinger oss rundt, da kommer vi til Roma. Så hvis du skulle kjøre fra Kristiansand til Roma, du vil nok forvente forskjellige kommunikasjonsadferd i Tyskland, Nederland, ikke minst Danmark først, og Frankrike. Hvis du kommer den veien, hvis jeg er kartlesere, så ender vi opp sikkert i Frankrike. Og så vil jeg gjerne gi fem råd som jeg synes er veldig nyttig, og så hvordan man takler allergier. Og da kommer vi til den budskapet i dag som er velge situasjonsbestemt ledelse. Hvordan vet vi at det er slik jeg sier? Her er to artikler. Så hvis du går til Google Scholar og skriver navnet mitt, så vil du komme til masse artikler. Men ut av de 19 som er der, det er de to som er de mest spennende. Og så, det er flere som har sagt til meg, jo, men tenker du at ting er kulturbasert, eller er det ikke bare personlighet? Hvem av dere var her en måned siden når vi hadde kjære Anders med oss? Flere er fantastiske, ikke sant? Og Anders og jeg har ofte livlige debatter om personlighet vis-à-vis kultur. Fordi vi anerkjenner at det er en dynamikk her. Noen ganger det er ikke kultur. Noen ganger personlighetstrekk er enda større. Så da tenker jeg, dere, la oss tenke at dere skal lede en ny team fra mandag. Det er en team som er innenfor utvikling av deres organisasjoner. Og her er kommunikasjonsadferd
til de som i teamen din. Jeg kan antyde at de tre personer og de to norsk, for eksempel. Jeg kan antyde at den personen italiensk, for eksempel, og den personen dansk, for eksempel. Eller det kan være personlighetstrekk. Men uansett, hvis du skal optimalisere den team, hva gjør du? Ingenting. Gå på jobb. Morgen. Krysse finger. Nei. Nei. Det viktig at vi bygger en ny kultur, en ny personlighet, og det organisasjonskultur. Vi skal bygge det med spilleregler. Vi skal våge å si, nå skal vi jobbe sammen. Her i organisasjonen vår har vi veldig lav maktdistanse. Jeg som din leder vil gjerne at du kommer til meg med en ny idé, og så videre. Og jeg vil at vi har god dialog hver uke sammen. Uansett om det gjennom Skype, FaceTime. Vi vil alle ha input. Men til slutt så det slik at jeg har en mandat som leder til å sende endelig rapport. Så kan man manage expectations. Manage expectations. This is our organization. And this is how we want to grow and have sustainability. Men som sagt, hvis man ikke gjør noe, så kan det være skummelt. Mange går, og vet at vi har noen gode kolleger fra Telenor her i dag, så tusen takk til Telenor for mange gode YouTube-videoer. Hvis du bare, PowerPoint vil bli sendt til dere etterpå, men hvis du klikker inn på den første Telenor-videoen, det 5-6, og alle like flott. Og noe man kan bruke til sånn kick-off-møter og teambuilding. Tenker du at her ser ut, vi snakker ikke om ord nå, vi snakker om kommunikasjon gjennom kroppsspråk. Tenker du det en typisk måte å være den beste kommunikator og leder i Norge? Eller den, eller den? Den, eller den, eller den? Eller den, eller den? Ja. Det selvfølgelig avhengig av hvilken bedrift du i. Men jeg vil påstå at her veldig sjelden at man vil, fordi den skaper avstand. Og vi i en skandinavisk modell, vi synes at å ha en tettere kontakt skaper innovasjon og mer KPI-er. Så jeg tenker at her ofte, spesielt i Oslo-regionen, når man jobber for konsulenttjeneste, litt mer uformell, litt mer dynamikk. Men jeg synes også at her noe som skaper tillit i mange bedrifter. I Kommune-Norge, hvis man prosjektleder i byggetater og veivesen, for å virkelig ha god kontakt med de du leder som topp ingeniører, topp veiarbeidere. Hvis du skulle komme sånn, det funker ikke. Så jeg synes at til og med den visuelle kommunikasjonen i Norge, den avhengig av bransje. Men jeg tenker slik at a new shopping opportunity. For å tenke på det. Studien. Hvis vi tenker på den Venn-diagram her, som 6000 personer i data, hvor vi analyserer lederkommunikasjon og adverd, fordi den kryssningspunkt av lederstil, kultur og ledelse, personlighet og ledelse. Så det tar hensyn til alle tre variabel i deg som leder. Og jeg hadde lovet å ikke vise alle data, men disse variable elementer av kommunikasjon som grønt, det de som studien viser prioritet av følgere i Norge. For eksempel nummer 2. Alle som svarte på spørsmålene viser at de forventer en leder som løsningsfokusert. En person som blander seg på en rolig måte, som kommuniserer,
finne ut hva det er i veien selv. Han vil ikke, hun vil ikke være en person som vil ha en sekretær, som vil ha et møte med folk. Vi setter pris i Norge, i henhold til studiet, til en leder som vil gjerne løse ting. Nummer 8, hensyn. Studien viste med 801 respondenter i det norske datasett at vi forventer at en god leder er en som kommuniserer med hensyn. Det vil si en person som viser empati. Ikke en person som er sånn hyggelig, koselig, koselig leder. Ikke det. Men en person som kan sette seg i skoen vår, og vi kan sette oss i skoen deres. En person som vil gjerne finne løsninger ved å øke karrieremuligheter, øke produktivitet med hensyn til oss. Vi forventer hensyn. Men mange av de andre studiene var i mindre grad det. Nummer 11, den er litt knyttet til nummer 2, konfliktløsningsfokus. Vi forventer i henhold til data at en god kommunikasjonsperson, en leder som kommuniserer, vil tenke på ikke å starte konflikt. Det faktisk er det interessant, fordi norsk kultur og kommunikasjon viser at vi er ikke veldig komfortabelt med konflikt. Vi vil ikke starte konflikt. Men hvis det er konflikt, så forventer vi at en god leder, en ideell leder, har en som vil kartlegge situasjonen, bruke tid til det, og bruke tid til at vi kommer sammen og finner en løsning. Og her kommer vi tilbake til Anders' forskning forrige gang, at hvis vi vil få ansatte til å blomstre, så er det veldig viktig at vi kommuniserer i en måte som har folk føle mestringsfølelse, motivasjon og ikke utbrenthet. Fordi hvis man er utbrent og så følger sykemelding og at folk vil gjerne bytte jobb, da taper vi en kunnskapsarena på jobb. Sånn at hvis vi kan tenke at disse røde, nummer 4, vi i Norge i henhold til funn trenger ikke, vi forventer ikke å ha en leder som har overtalelsesevne, som bruker rik retorikk. Den kan skremme folk, faktisk. Den kan få folk til å tenke at det var ikke det de forventet. Så det er noe å være litt varsom. Ikke overselge, og ikke push, produktivitetsfokus. Fordi hvis man kommuniserer produktivitet mye, og det er en trekk som er mye mer normalt, for eksempel i USA og Tyskland. I Norge vi forventer mye mer autonomi. Vi forventer at en leder kommuniserer en oppgave, så skal vi gjøre det. Ikke micromanagement, den er ikke nødvendig. Nummer 10, fremsynhet. Den er tett knyttet til nummer 10. Vi forventer ikke en leder i henhold til studien som kommuniserer veldig mye fremtid. Vi har fremtid som en del av kultur og institusjonell kultur i Norge. Vi har alt på plass når det gjelder pensjonordning og velferd og hva Norge skal være i fremtiden. Så det passer ikke i henhold til studien, mente følgere. Det er ikke behagelig å ha en leder som pusher fremtid og pusher produktivitet. Autonomi er mer viktig. Jeg sier at tiden går så fort, så jeg skal løpe gjennom her. Ok, her har jeg sammenlignet data jeg har. Norge er den svart prikkete linje. Så jeg vil synliggjøre tre punkter som har en signifikant statistikk når du har sånn stjerne som er en statistikk signifikans. Det betyr viktig. Her er disse tre som studien viste, som vi nevnet tidligere. Problem, løsningsfokus, fremsynhet og hensyn. Og hvis jeg tenker som en person fra Storbritannia, vil det overraske meg at
det er annerledes i Storbritannia, at følgere forventer en ledelse, en leder som har kommunikasjon med overtalelsesevne. Nei, den ikke overrasker meg. Jeg er vant til den type lederkommunikasjon. Og så vil jeg som en britisk person tenke at hierarki i kommunikasjon av det folk forventer i Storbritannia, nei, den ikke overrasker meg heller. Det tenker jeg er noe som når jeg er i Storbritannia, så har jeg mye mer hierarkifokus. Og hvis vi tenker regionale forskjell i Norge, hvis jeg kan trekke frem noe som kanskje er mest spennende, er at når det gjelder å vise hensyn, studien viser at Oslo-region er regionen hvor det er sett som viktig å vise hensyn når man skal øke produktivitet og prosjektledelse, at man skal vise hensyn til alle. Og hele Norge, som sagt, skårer mindre høyt om fremtidskommunikasjon, men konfliktløsning og finne en løsning til konflikt og kommunisere igjen, så har vi Oslo. Og hvis man tenker på Nord-Norge, hva er litt unik her? At man kan tenke at overtalelsesevne, den rik retorikk, er minst forventet i nord. Og det kanskje er den myte om å kalle en spade for en spade og bli ferdig med det. Ja. Magme-artikkel kommer ut denne uken, så dere kan lese den online også for å finne ut litt mer om disse variablene. Veldig artig om jeg kan spørre dere å ta telefonen, og så skal dere gå inn, og så skal dere gå til www.menti.com, og så skal vi finne ut hva dere opplever. Fordi da vil dere ha muligheten til å skrive inn, og det er anonymt. Supert, da skal jeg stoppe dere der. Så for den første, så synes jeg har en veldig kul verktøy for dere å bruke. Når dere skal ha, det kan hende en party også, men det er veldig nyttig en jobbsammensetning. Man kan stille den program til å ha spørsmål fra salen, og det er veldig flott. Men her ser vi at det er absolutt flere trekk som dere synes er en utfordring. Men hvis jeg hadde gjort det i Storbritannia, så vil det ha kommet frem at man synes at det er veldig vanskelig, fordi så mange folk er utadvent og bulldozers. Den er typisk for oss. Men her ser vi at i en skandinavisk setting, så er det mye mer utfordring at vi mener at vi har ledere som er gode ledere, men som følger av et leder, så ønsker vi mer tydelighet. Vi ønsker mindre passiv oppførsel. Vi vil gjerne ha mer klarhet. Og vi vil gjerne at vedkommende er enda mer tilgjengelig. Så vi kan ta den med oss som selv er ledere av andre følgere. Fordi nå har vi svart på hva vi forventer av våre ledere. Men vi kan ta den kunnskapen med oss og tenke, ja, godt spørsmål. Det var akkurat tid fordi batteriet gikk. Som leder ofte til i slutten av et semester, så spør jeg, det kalles for the hot seat, så jeg ofte sitter ned foran min gruppe. Har jeg man chair? Og så sier jeg til folk, ja, hvordan kan jeg kommunisere bedre med dere? Og IBM har den som ledelsesverktøy, som de kaller for the hot seat. Og det er utrolig flott å gjøre det. Sist gang, og jeg sier Kristine er der oppe et sted, så fikk jeg tilbakemelding at mye mer transparency kunne ønskes. Mye mer tydelighet, og at det går greit hvis jeg vil snakke engelsk i stedet for norsk.
Og når jeg har gjort den hjemme, så sier min mann, you never need to drive again, it's okay. Tror han ønsker at vi bodde i Saudi-Arabia. Men veldig artig å kunne dele folk med dere, og